Jeg heter Li Shan. Jeg leter etter sønnen min. Har du mistet sønnen din? Ja, for mange år siden. Jeg har mistet faren min. Det er trist å høre. Takk for det. Vel, lykke til da. Du òg. Håper du finner sønnen din. Og jeg håper du finner faren din. Jeg er Li Shan. Jeg leder efter min søn. Har du mistet din søn? Ja, for mange år siden. Jeg mistede min far. Det er jeg ked af at høre. Mange tak. Nå, held og lykke du. I lige måde. Jeg håber, du finder din søn. Og jeg håber, du finder din far.